Nei, men der er dere jo igjen, jo! Da setter vi liksom godt i gang. Vi er altså tilbake igjen fra Casino-studio. Det betyr vel del 2 med publikumskonkurranse, Alvar? Det betyr det. Vi er kraftig på overtid etter vår venn fra Sørlandet sine herjinger, så vi skal kjapt trekke én deltaker. Og det er nummer 102. 102 skal vi ha fram. Og dette er faktisk meget interessant. Velkommen skal du være. Hei. Hvem er du? Tommy. Er du vettskremt? Ja. Er du det? Kjekk du var da? Jeg er like måte. Takk. Det er ikke klærne det kommer an på, vet du. Nei, det er inne, ikke sant? Nei, det er helt riktig. Ja. Ja, det kan vi vel ordne. Tommy fra? Langhus. Langhus, ja. Utenfor Oslo. Ja. Ja, vi får komme litt nærmere. Du skjønner det at jeg har faktisk tenkt at du skal slippe motstander? Er ikke det hyggelig? Ja, kan kanskje være. Du er ikke visst tenkt så mot meg? Det kunne vært koselig med jenta, da. Ja, ok. Du er ikke gift eller samboer eller noe? Jo, jo, jo. Ja, da tar vi med henne. To barn nå, da. Da tar vi med henne. Jeg kan ta med hele slekta om vi får. Jeg må ta med hele familien, du. Bare kom igjen. Vi har... Jeg tror du kan trenge hjelp av kona di. Ja, det pleier jeg å gjøre. Ja, nå... Jeg kommer... Det er Glenn. Det er Glenn. Vi har Tommy og Glenn, og kona heter? Hun heter Irene. Irene, og datteren heter? June Marie. Ja. Nå har vi hele slekta på plass her. Mm. Tommy, som sagt, dere har ingen motstander. Nei. Vi har én premie som vi har tenkt å gi deg hvis du oppfører ordentlig. Men du må slite for den. Mm. Vil du se hva det er? Jo, ja. La oss få inn da premien som vi har tenkt at Tommy skal få lov å spille om. Den skulle være på vei inn i studio nå, tror jeg, hvis det ikke skjer noe uforutsett. Den kommer nemlig her. Hvis vi klarer å få losa det inn her. Det går jo strålende. Ja, veldig dyktige sjåfører her. Der har vi den. Fantastisk. Ja, du tror kanskje du får den nå, du? Nei. Haugen, hva er det han skal spille om? Ja, som du ser så er det altså en Renault Clio da. Det er en, se her har vi en litt nærmere blikk på den også. Det er en romslig bil i småbilklassen, en av Europas mest solgte småbiler. Den ble årets bil i 1991 og leveres med blant annet oppvarmede forsetter, delt baksete og 60 hestekrefters motor. Og verdien på den, den er altså 119 000 kroner, så her gjelder det å holde tunga rett i munnen. Nå. Vi har som vanlig fem objekter som står oppstilt på bordet vårt her ved siden av Birgitte. Du skal si, eller dere skal tippe prisen på hvert eneste objekt. Da kommer dere til slutt fram til en sluttsum for de fem objektene hvis vi legger det sammen. Hvis dere klarer å holde dere, skal vi si 15 kroner på opp eller ned av det totale beløpet, så får du bilen. Av det totale beløpet. Så det betyr ikke noe om du tar for lite på en, bare du tar mer på neste. Skjønner du det? Takk. Ja. Ja, nei, nei. Det vi da skal gjøre er at vi skal ta ett og ett objekt, og du skal si hva prisen er på det objektet. Og vi skal ikke vise prisen nå, nå skal vi bare presentere objektene. Vi begynner med noe kjent og kjært, det er makrell i tomat, og hva koster en boks makrell i tomat? Ja, vi sier 9 kroner. 9 kroner påstår de den koster. Den var billig, den. Nei, jeg har ikke peiling. 9 kroner. Så var det grønnsåpe. Jeg håper du noterer ned disse prisene, Haugen. Jeg gjør så godt jeg kan. Nå blir det et regnestykke, dette. Jeg er vant til å regne med svære tal, vet du. Du, ikke vær helt tøffet helt og bare... Nei, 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 ok. 16 kroner. 16 kroner for grønnsåpa. Ha? Og så har vi noen veldig gode kaker her. Mm. Det er noen sånne bete... Ja, havreflaren, sånn... 22 kroner. 22 kroner? Det var veldig mange. Nei, jeg har ikke peiling. 22 kroner for havreflaren, Haugen. Tabasco-saus, det bruker vi jo veldig mye i husholdningen. Hva koster den? Nei, den koster vel... Det er ikke ærlig. Vi sier 20 kroner. 20 kroner? Ja. 20 kroner på den. Og så har vi en mandelkakebunn. Hva koster mandelkakebunnen?
Har Glenn begynt å blande seg bort i noe? 12 kroner, sikkert. 12 kroner. Ja, da sier vi 12 kroner. 12 kroner. Ja. Very well. Vi har da fem objekter. Haugen, hvor mye påstod han at makrellen i tomaten kostet? Der tippet han 9 kroner blank. 9 kroner blank. Og Birgitte, hva var prisen? Den var 8,90! Det var en fulltreffer. Men, Tommy, ja. Det et lite men. Jeg tror nemlig at du har bommet stygt på dette her. Jeg har tenkt å redde deg. Jaha. Ja. Jeg har nemlig noen fantastiske premier bak våre tre luker. Så hvis du allerede nå sier at du trekker deg, nei. Så skal du få luke 2. Nei. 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 Ja, du vil ikke tro hva som ligger bak luke 2. Jo. Ja. Og du så totalt på villspor. Det ikke bildet av meg, nei. Det ikke det, nei. Og du så på villspor at hadde jeg vært deg, så hadde jeg tatt toeren. Nei. Tusen takk for tilliten og ordentlig koselig. Ok. Da går vi videre. Krystall grønnsåpe, Haugen, hva kostet den? Der tror jeg husker å komme fram til 16 kroner. 16 kroner, og han sa 34,80. Eller unnskyld, 34,80 var prisen. Du sa 16. Ja. Ja. Er du interessert i noen luker? Ja. Men altså, fordi om du nå har bommet på den, så kan du jo oppveie senere du klar over det. Skal vi gå på kakene? Ja. Ja. Haugen, hva påstod han at det kostet? Der påstod han 22 kroner. Og det rette var 32. Hvis jeg nå sier at du får, hvis du stopper nå, så skal du få luke 3. Den i alle fall fin. Eller skal vi gå videre? Eller skal vi ta luke 3? Og si at vi har ikke peiling på priset, vi tar 3. Nei, vi går videre. Glenn hadde siste ord, ok. Tabasco-sausen kostet hvor mye, sa Tommy? Ja, nå begynner det å bli skummelt da. Her så tipset på 20 kroner. Tommy sa? Ja, tippet altså 20 kroner. 20 kroner å forlades, og prisen var 26,10. Nå kan du få luke 1 hvis du gir deg nå. Eller? Skal vi fortsette? Jeg tror vi ute og kjører, altså. Du tror du ute og kjører, ja. Du tror det. Hva er ditt lykketall av 1, 2 og 3? 1, 2 og 3? Ja. Jeg tror faktisk 2 år. Jeg sier det. Da var det jo innmari dumt du ikke begynte med. Vi ikke ferdig, Birgitte. Nei, Birgitte har gitt seg. Da var det synd du ikke begynte med toeren. For ikke å snakke om at du ikke tok treeren. For nå kunne du jo da endte opp med eneren, hvis du ville ha den. Og når jeg tenker meg om, så det faktisk noe ganske flott nå bak eneren. Ja. Men du har også sjansen her. Hvis du nå tør ta sjansen for det kakebunnen, der kan det være store differanser ute å gå. Det får du ikke vite. Men du vet at du får bilen hvis du klarer det. Og hvis du gir deg nå, så skal du få en her. Hva sier du, Glenn? Hva gjør vi? Skal vi gi oss? Ok, du har bestemt deg for å gi deg. Hva, Haugen, vi gjør ferdig her. Hva påstod han at mandelbunnen kostet? Der påstod han 12 kroner. 12 kroner? Ja, det er det. Ah, 32,40. Og hva kom han opp i totalsum da? Han kom i totalsum opp i 79 kroner. Og så måtte han vært i minst? Slik vi skal holde oss innen slingringsmåned, så måtte han i hvert av det minste han kunne ha tippet var 120. Akkurat, ja. Det var et stykke unna da. Very well. Du bestemte altså å slutte, og du bestemte deg for eneren. Det var koselig at du var ute og gikk en tur her nå. Altså, du fikk først tilbud om toeren, så fikk du tilbud om treeren, og så fikk du tilbud om eneren.
Skal vi da se på eneren først da, og så få se, hva vil du se først? Skal vi se på eneren, se hva du fikk? Nei. Vi skal ikke se på den. Hei, skal vi ta det i kronologisk rekkefølge, da begynner med toppen, treeren? Ja. Den vil han ikke ha midtveis her. Ok, bak luke nummer tre, så lå det nemlig et stereoanlegg, Haugen, er ikke det riktig? Det er helt korrekt. Det er et stereoanlegg fra JVC, et hi-fi stereoanlegg i mikrostørrelse med masse bra lyd, CD-spill, digital radio, tidsur, auto-reverse, kassettspill og fjernkontroll. Det var en bilstereo med kassettspiller og video med finesser som barnesikring og programmering fra fjernkontrollen og greier. Verdien var i hvert fall på 13 000 kroner på den. Den var 13 000 kroner. Det fikk han ikke til. Etter første objekt så sa jeg at Tommy, hør på en god venn som alle burde ha stolt mer på. Du bør gi deg nå, for dette bærer galt av sted, ikke sant? Jeg sa det, og jeg tilbyr deg luke 2. Det vil han ikke ha. Skal vi da se hva som er bak luke 2? Ja, vi ser hva som er bak luke nummer 2. Og bak luke nummer 2, Haugen, hva lå der? Der lå det en bil, gitt! Dessverre, der var nemlig Renault Clioen. Vi hadde jo håpet at det skulle gå bra der, skjønner du. Det er jo en romslig bil i småbilklassen. En Europas mest solgte småbiler, årets bil i 1991. Og leveres med oppvarmende forsetter det et baksett av 60 etterkrefters motor. Og verdien ville vært 119 000, men nei og nei. Ja. Spørsmål da. Hva ligger bak luke nummer 1? Har du lyst til å slippe å se? Nei. Altså, hvis jeg har nemlig noe i lomma her. Jeg har noen penger. Og du vet at det ligger jo aldri tre ordentlige gjenstander. Det er jo helt sikkert. Det er jo helt sikkert, ja. Skal vi si 1000 kroner? Skal vi si 1000 kroner? Nei, jeg er såpass nysgjerrig at jeg... 1000 kroner? Altså, jeg sier det. Det er så flaut det som ligger bak der. At det er nesten flaut for å vise. Her har du 1000. Skal vi si det? Nei, jeg tror ikke vi det. La oss få en Super Nintendo i alle fall, da, så jeg har liksom reddet kvelden i alle fall her. Glenn må ha en Super Nintendo. De er i alle fall helt sikre, for dette ender i en katastrofe for den familien her. Du vil ikke ha 1000 kroner? Nei, jeg er for nysgjerrig. Ikke 2000 heller? Eller skal vi si som følger, at du skal få treeren, luke tre, i stedet for eneren? Nei! Men jeg gjør oppmerksom på at det kan ligge hva som helst bak eneren. Hvor mye var stereoanlegget verdt, Haugen? Det er ikke bare stereoanlegg, det er jo bilstereo til, det er jo video og greier, så det er en verdi på 13 000 på det, altså. 13 000. Som jeg gir deg i stedet for eneren. Jeg kjøper den, jeg. Du tar treeren. Ja, jeg tar treeren. Du tar treeren. Jeg tar treeren. Du tar treeren. Jeg gjør det. Ja. Altså, nå har vi det også. Det er... Enten du tror det er deg, større kjeltring enn meg, det finnes ikke. For det finnes... Men du har bestemt deg for treeren. For av og til så legger vi det samme bak to av lukene. Nei, jeg står. Du står på treeren? Ja. Nei, okay. Ok, du har tatt treeren. Nå er kona gæren på deg, skal jeg si deg. Å, rasende! Ok, skal vi se hva som var bak eneren da, for å bekrefte at det lå en bil til. Haugen, la oss få det bekreftet. Hva lå bak luke nummer 1 som Birgitte åpner nå? Det er synd å si det, men der lå en kjempeflott espressomaskin. Pust ut, Tommy! Det var ikke bil! Ja, hva var det han gikk lipp av egentlig, Haugen? En espressomaskin? Det er helt korrekt. Du sa vi var flauren. Det er ikke noe å være flauren. Det er en fantastisk flott espresso-cappuccino-maskin fra Normex. Det er en Krups espresso-cappuccino-maskin. Den er verdt 840 kroner. Den har verdt hvert eneste øre av den, men jeg synes jo han har gjort en bra deal. Takk skal du ha. Her kommer blomster. De får du ta deg av, Birgitte. Og så kommer selvfølgelig Jahn Teigens nye plate. Og så synes jeg vi skal gi en skikkelig applaus til vår familie som gjorde en strålende innsats. Takk skal dere ha.